Kan du? Ja da. Du får igjen senere, så det er bare... Roy må lære seg litt nye ting. Skjemmer han bort, vet du. Leser du godnatta-eventyr for han nå, eller? Jeg håper han vet hvor heldig han er. Hallo. Hei. Jeg tenkte at du kanskje hadde bruk for litt krabbe. Ja, fint. Takk. Har du en kopp kaffe? Ja, en latte, eller? Ja, dobbel. Jeg skal ha... kveite til middag i dag. Har du lyst til å komme bort og spise? Hvem flere er det som skal dit da? Nei, det er noe jeg. Og du da? Nei, jeg tror ikke det. Du må ikke kaste den der! Ja, hva da? Jeg brukte den der når jeg var liten. Og det kan jo hende jeg skal bruke den igjen. Ja, jeg skulle bruke den, liksom. Du, Iris. Roy er bare sånn 45 år eller sånt nå, så det er fullt mulig at han kan få en arving, ikke sant? Ikke hvis han fortsetter å bo her. Men adopsjon, det er alltid en mulighet. Karoline, jeg følger deg gjerne. Pappa, han Roland har sagt han skal være med. Det var han som foreslo det, det vil ikke jeg nekte han. Jøss. Hva er det som foregår her? På de gamle bildene til mamma. Mamma? Hei! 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 Gøy, det er godt å se deg. Takk i like måte. Og det her er... Karoline, datteren min. Nå. Bra. Hva du gjør her? Herregud, jeg bor det her. Nei, ikke de siste. Nei, 20 årene. 20 årene. Er du på ferie? Nei, nå har jeg kommet hjem. Hjem? Ja, hjem. Min barndomsøy. Jeg er klar for å slå rot. Herregud! Å, Gud, det er godt! Ja. Nei, Kristian, kom igjen! Så, vi snakkes da! Vi gjør det! Ja. Ha det! Ha det så lenge! Ha det! Det er som om du håper på overnattingsetter. Ja, ja.
hadde aldri trodd jeg skulle få se henne her igjen. Og jentungen? Hun er datteren. Det hørte hun vel. Litt av en bært, da. Sikker jo. Litt av en dame også, skal jeg si dere. Roy, jeg tror jeg ser en dame utenfor. Det er den babyen. Roy. Ikke sant? Rakel. Rakel? Nei, shit, det var ikke hodet jeg så. Du går. Nei, altså, Roy, hvis jeg ikke har misforstått deg helt. Dette er dama du har drømt om siden du var 20 år. Du går! Hei, ja. Roy? Nei, Kim heter jeg. Ja, jeg ser at du ikke er han Roy, men er han her heller? Du, han er litt opptatt akkurat nå. Men er det noen beskjed jeg kan gi eller noe sånt, eller? Heter Rakel? Ja, hei. Hei. Jeg skal bare hente nøkkelen til huset mitt. Han Roy har den her inne. Så. Ok, ja. Ja, et lite øyeblikk. Et lite øyeblikk. Nøkkel. Nøkkel. Ja, du er... Jeg er samboeren til Roy. Ja. Ja, men da får noe helst å se at vi er kommet. Ja, det skal jeg gjøre. Det var hyggelig hyst på deg. Ja. Hyggelig hyst på deg også. Roy, det her er bra nyheter, altså. Da slipper du kanskje å adoptere også. Du. Roy, vet du hva jeg tror du trenger? Mm. Jeg tror du trenger en klem. Roy! Gud! Det var lenge siden. Herregud, så godt å se deg igjen. Jeg synes jeg så deg gjennom vinduet, men du prøver ikke å gjemme deg for meg. Nei, nei. Herregud, altså, vet du hva? Det føles som det var i går at vi stod bak om ungdomshuset og klin. Ja, tydeligvis skjedde en del ting siden sist. Det er godt å si at du har funnet deg selv. Ja, jeg glemte å spørre om at du kunne hente bagasjen min inn på fastlandet. Det er bare snakk om en ball. Ja, men det er klart, Akane, det er klart det. Ja, men det var... Ses vi da. Hei. Hæ? Nå blir det liv. Rai, rai. Dette blir verdens kjedeligste ferie. Og kan ikke vi også reise bort til Oslo eller besøke venner eller noe sånt? Du vet at det ikke går så veldig bra her, Iris. Vi kan ikke akkurat kaste ut de få gjestene vi har, Camilla. Du tenker bare på deg selv og pensjonatet. Faen meg, ingen andre som gjør det. Jeg skulle jo ønske det var én på den øya her under 50. Du. Hallo. Ja, som forsto meg, da. Du, vet du hva, Iris? Det skulle jeg også. Du. Så kan du kjøpe deg noe... Artig fra Ylvingen, i hvert fall. Hvis du skal rekke det, så må vi nesten dra den. Han sa han skulle komme 9:50. Du trenger ikke å stresse sånn. Den er jo 9:30 nå. Ser du, hva var det jeg sa? Stresslig. Hallo! Da er vi klare for en annen gang. Gå hjem og legg deg. Jeg skal
skal følge Karoline til byen. Slapp av, kompis. Du trenger ikke å tenke på å komme deg ombord en gang. Karoline, vær ikke automatisk. Roy! Au! Men Roy! Kom igjen, nå drar vi. Faen, Roy! Roy! Ja, nå stinker Roy, altså! Kom igjen nå! Roy, du tok tilbake! Nei, men hei, Britt! Du ser strålende ut i dag. Vet du, du kler skikkelig godt å være gift. Du ser ikke så bisk ut lenger. Hvorfor er ikke du med Karoline inn til byen? Det stemmer. Han Roy følger henne. Kan du sette deg på regninga? Svigerfar. Kanskje du skulle prøve å våkne opp til den virkeligheten som vi andre lever i, he? Ikke! Brann! Brann! Da tar jeg med meg 12 flaskebunnjør. Du får sette det på regninga. Ha det bra! Hei! Så det er sånn skikkelig drama med han Roland-fyr? Nei, det er egentlig ganske stille her. Men du vet, der det er folk er det historier, og der det er historier er det drama. Det som jeg var klokt sagt. Men han der er litt søt da. Småsexy. Kim. Siden han er homo. Homo? Ja, han bor jo som han der. Roy. Hei, Iris. Kristel, var det det? Ja, hei. Hei, hei. Hva er det du driver med? Jeg er ute og trener. Må passe på formen. Jeg fyller snart 30 år. Snart 40, mener du vel? Eller akkurat bikket over 30, da. Hvis jeg har lyst til å trene armene, så kan du kanskje hjulpe meg med disse her? Ja, det kan jeg. Ja. Takk. Kult hvis du stikker innom senere, da, Iris. Ja. Du skal være glad og ditcha Roland. Han er helt ute å kjøre. Hvordan det? Nei, ikke sant? Jeg er oppe på butikken. Og så kommer han inn helt drita. Og så begynner han å skjelle ut Britt, og så kaster han masse ølflasker på gulvet. Det var utrolig pinlig. Han har det ikke så veldig bra om dagen, Iris. Jeg skjønner ikke at du kan ta hans parti, jeg. Han er en idiot. Jeg tar ikke hans parti, men det er ikke så svart-hvitt i livet, er det ikke sånn? Jo, det er faktisk ganske enkelt. Roland, han er en drittsekk, og drittsekker, de holder med søvna. Nei, du, det er ikke så enkelt. Noen ganger når man oppfører seg som en drittsekk, som du kaller det, så kan det være fordi man trenger noen å snakke med. Det kan være et rop om hjelp. Ja, men det er ikke din jobb. Du gjorde jo alltid det med pappa, men hjalp det. Vet du hva? Det der var skikkelig stygt sagt, Iris. Nei, det var ærlig. Hvor skal du? Ut! Fine bukser. Syns du? Kjøpte dem i Istanbul. Fake. Oi, har du vært der? Eller, ja, det har du selvfølgelig. Jeg har vært de fleste steder, i hvert fall de åndshippe. Mamma er en free spirit. Jeg har også lyst til å reise mye når jeg blir stor. Eller eldre, da. Se her, ja.
Sjekk. Hva er det? En larve. Æsj. Den er der for å dra ut den verste gifta. Vet du hva? Den her hadde jeg tenkt å spare til en spesiell anledning. Og dette er jo en spesiell anledning. Nytt hus, nye venner, nytt liv. Skål. Skål. Kom igjen da. Kom igjen her, Moda. Jo, bli Moda, så jeg skal vise deg. Karoline Ylving. Så det er bare du i dag òg? Mm. Ja. Ja. Den ser bra ut. Karoline, hvis du ser her i skjermen, så kan jeg forklare deg alt. Forrige gang så virket det som om det var for små fostervannslommer rundt barnet. Men i dag, det ser ut til at det har forbedret seg. Bra jobba. Ellers så har vi hjertet, og den slår fint. Vil du vite hva det er? Nei. Men du vil kanskje se hvordan den suger på tommelen sin. Den koser seg forferdelig der inne hos deg, Karoline. Tror du? Ja, det er ingen tvil. Barnet vokser som det skal. Du, jeg lurte på en ting. Er det mulig å få se om det er jente eller gutt allikevel? Ja. Det går fint. Er du sikker på at vi ikke skal bære det inn for deg? Herregud, jeg har da armer. Hvor mye skylder jeg? Nei, jeg skal ikke ha noe for det der. Det var ingenting, det. Det var jo ingen vaskemaskin heller. Skal du ikke ha noe for det? Nå sa jo at det var greit, sant? Det burde du ta som et kompliment, altså. Ja vel. Du kan jo be Roy på middag en dag, hvis du vil gjøre opp for det. Ja, men det er jo en kjempeide. Kom i morgen. Nei! Ja, det er jo trivelig det. Veldig trivelig det, men vi har jo... Vi skal jo... Vi skal feske. Men da gjør dere det, og så blir det feskepanna. Så kommer dere etter hvert, og du òg. Og ikke stress, vi legger oss ikke tidlig. Du vil? Jeg tenkte at kanskje du trenger å snakke med noen. I går var du ikke så interessert i å snakke. Ikke om oss, men om Karoline og barnet og alt som skjer nå. Alt henger sammen. Marit, ikke sant? Ja.
Men hvis du trenger noen å snakke med, så vil jeg at du skal vite det. Takk for besøket. Mamma? Det er noe rart med Iris. Kjøp deg en Grandiosa. Se nå. Grandis, kult. Kan jeg kjøpe en cola? Ja. Og så en taco-chips. Ja. Jeg har sett det på TV, så det går egentlig. Går det nesten ikke. Men det er på grunn av buksene. Se. Du. Mamma, har du kuttet av benene? Nei. Iris. Hallo. Iris. Du, lille venn. Hva er det du driver med? Du er dritings, jo! Slapp av meg. Jeg kommer ikke til å bli narkoman. Jeg har bare feiret vårt nye liv. Vårt nye liv? Med Kristel. Hun er veldig kul. Hun kan sånn her indisk. Sånn her. Sånn. Iris, nå skal du legge deg. Du, legg deg ned nå. Se, altså sånn. Du, slutt nå! Legg deg ned. Nei, det er morsomt. Sånn. Du, det her, det snakker vi om i morgen. Og så får du bruke denne her når du trenger det, for jeg kommer ikke til å vaske her i det. Surpump. Light, I can see clearly now. Light, my steps are lighter now. It is great to smile again. It's good to keep the worries far away. But it's been a long road. It's been scary, sad and cold. It's been a it's no longer on my mind. I'll appreciate the time is out of sight. Now. Iris, mamma har laget pannekaker siden det er høstferie. Jeg stikker til Lille Jens nå, jeg. Ja. Ha det. Du er best, altså. Tusen takk. Ha det. Se her. Nei, jeg tror ikke jeg orker. Du, vet du hva? Spis, det hjelper. Du blir bedre etterpå. Kom med det. Jeg har tenkt lenge på hvordan jeg skal forholde meg til det som skjedde i går. På hva jeg skal si til deg, hvordan jeg skal reagere, om jeg skal
straffe deg, eller om jeg skal være sint på deg, eller være forståelsesfull, eller... Vet du hva, jeg har ikke noe lyst til å kjefte på deg. Men Iris, du, vet du hva? Du er 14 år, altså. Du har ikke lov til å drikke, du. Du er alt for ung til det. Og jeg skjønner at det er vanskelig, og at man blir påvirket av andre, og jeg husker hvordan det er å være på din alder. Og vet du hva, Iris, jeg er veldig, veldig lei meg for at vi ikke har hatt så mye tid til hverandre som jeg hadde håpet og trodd etter at vi kom hit. Men vet du hva, i dag så skal vi i hvert fall være sammen, du og jeg. Ja. Ja, jeg vil ikke si hva det er, fordi det er en hemmelighet, men det er på fastlandet, så du får 10 minutter på å gjøre deg klar på. Nå kødder du. Nei, jeg går ikke opp på den hekken der. Jo, selvfølgelig. Du må holde deg fast her. Nå kommer jeg til å falle. Nei, det er du klarer. Jeg visste ikke at du var sånn hestejente. Hva er det man sier for noe? Alle jenter på 12 er rett. Hest er best. Jeg husker utrolig godt første gang. Første gang? Det er første gang jeg re, da. Død. Kjært, da. Ikke sånn, da. Jeg begynte egentlig å ri som en sånn der sjekketriks, vet du. Nei. Jo, for det var en sånn fyr som... Jeg var så dritforelsket som jobbet på sånn der ridesenter. Så jeg meldte meg på et sånt årskurs, da. Ja. Og så funket jeg, da. Vi ble jo... Det var jo... Vi hadde kjempefint. Vi drev å re nakne rundt med flagrende hår og sånt. Nei, mamma. Hvor gammel var du da? 12? Jeg var 22. Du var født, i hvert fall. Det er fint her, da. Ja, det er kjempefint her. Men du, hun... datteren til Rakel, hun Kristel, hvordan er hun egentlig? Hvordan, hva mener du? Nei, jeg vet ikke, jeg bare lurer. Ok, jeg skulle ikke drukket meg full. Nei. Jeg må jo få lov til å bli kjent med folk. Og det har egentlig ikke noe med Kristel å gjøre. Du må jo bare stole på meg. Ja, jeg vet jo at jeg må stole på deg, men du er datteren min, og jeg er redd for deg, og sånn er det bare. Og så synes jeg kanskje hun er litt vel mye eldre enn deg. Ok, vi bor på en øy med 50 innbyggere. Du har jo rimelig bra kontroll, da, uansett hva jeg gjør. Jo. Men hva har du tenkt å ri naken med det første rundt på Ylvingen? Nei, jeg håper da ikke det. Tror jeg. Det. Du har funnet stedet, sier jeg. Hei! Takk for i går. Jeg husker ingenting. Det var i hvert fall utrolig morsomt når du danset salsa med stålampa. Åh. Neida, bare kødda. Men kom bort senere, da. Kim og Roy kommer også. Ja. Du, vi skal bare bort dit og spise litt. Herregud. Hva er det for noe? Hva vi skal snakke med dem om? Altså, vi skal ta et par pils. En øl. Mat og rett hjem. Ja, greit. Pils, mat, rett hjem. Greit. Kom igjen, da. Ja, bare gå. Roy! Hei, kom inn! Tusen takk for vogga. Bare hyggelig. Den brukte mora din, hun var lita. Hei, hei. Jeg vil bare vise dere dette. Nei, se her. Der er hodet. Det er jo ikke så vanskelig å se. Der ligger hjertet. Vet dere at han sugde på tommelen? Han? Du, kan du ikke bli litt og ta en kaffe, da? Nei, jeg må komme meg igjen. Ja, men... Er det så bra for deg å være alene nå, da? Jeg er ikke alene, pappa.
Nei, det er til dere. Jeg har flere. Ha det så lenge. Ha det. Det er en gutt. Ja. En arvebritt. Se her, Britt. Det er en liten tøffing. Å, det her skal bli så godt. Gjør du ferdig salaten, Kristel? Ja. Blir du med, Kim? Ja. Mm. Ja, da får du slå deg ned og slappe av. Ja, nå fortell meg hva du har gjort på de siste 20 årene. Nei, ikke noe spesielt. Kjørt båt. Du har vel gjort litt mer enn det. Virker som du har brutt en del tabu her på øya. Og det er jo helt fantastisk. Nei, nå skjønner jeg ikke helt hva du mener. Det at du lever et homofilt partnerskap, det er det jeg mener. Et homofilt hva for noe? Du og Kim, jeg fortalte jo det. Og det er så flott å se at det er toleranse for det i et så lite samfunn, må jeg virkelig si. Altså. Jeg er ikke homo. Sa Kim at jeg er homo? Han er jo faen med lystløn, jeg er ikke homo. Nei, men slapp av det. Altså, det er helt greit. Jeg har mange homofile venner, så det... Ja, og som terapeut så har jeg klart å få mange ut av skapet, for å si det sånn. Så. Skål. Skål. Jeg bare elsker å lage mat. Smak. Litt mye chili? Litt lang, kanskje. Liker at det er litt hett, da. Oi! Tar det opp i olje. Jeg skal bare skifte toppet. Ja. Hjelper du meg? Synd det med deg og han Roy, da. Tror mamma alltid hatt en sånn ting for han Roy. Ja. Er det synd, da? Ja, at dere er homo. Hæ? Det er litt kult også, da. Så kan vi være girlfriends. Helt fantastisk. Du, Kim, jeg sier akkurat til Roy at dere er altså så modige. Hm? Vise vei. Nei, altså, det der med meg og Roy, det tror jeg må være en misforståelse. Fordi vi er ikke homo. Det er helt greit å være homofil, men vi er ikke homo. Takk. Så det var bare tull? Nei, men Gud, altså, jeg trodde vi. Gud, så artig. Det er helt fantastisk. Ok, så feil kan man ta. Jeg beklager, men... Oh. Så du er altså da ungkar da, eller? Ja, gjetter man her. Og du da, Kim? Er du ungkar? Ja, gjetter man her. Men det er perfekt. Skål da, Kim. Jo, skål alle sammen. Ta-da! Og så lager vi bøttevis med popcorn med masse smør, og så koser vi oss. Jeg vil ikke se den der, da. Den er dårlig. Du, Robin, neste gang skal du få være med, men nå skal du gå og legge deg. Det er urettferdig, altså. Du. Du, mamma? Ja. Jeg kommer snart, jeg. Chris, tror du på meg vel? Jeg kommer bort igjen i kveld. Ja. Nei, men glem det. Jeg blir her. Du, vet du hva? Jeg synes at du skal gå, jeg. Synes du? Ja. For du har helt rett. Du trenger å møte litt nye folk og få deg en venninne. Og... Ja. Men det er ikke noe sånn, altså. Moren til Kristel er der, og jeg tror Kim kommer og sånn. Kim? Ja, eller jeg vet ikke. Jeg tror det. Ja. Men du... Kos deg, da. Ja, det gjør jeg. Nei, altså, nå må vi svinge oss litt. Ja? Kristel.
Hva gir dere med? Jeg husker du likte å danse i hvert fall. Du skulle se den røyne av ungen bare for å bli bodd på dansegalvet. Gjør du røy? Ja, men jeg vet, tror ikke han er sterk enn jeg vet. Du vet at lambada er kjempebra for disse musklene her. Hei, Iris! Hei, Iris! Så bra at du kom! Så dere kjenner hverandre fra før? Ja, vi kjenner hverandre. Mm. Vær så kjedelig, bli med å danse. Nei, jeg er ikke noen sånn danseperson. Altså, det er jeg ikke. Og så kjenner jeg veldig sånn stiv og støl etter den joggeturen. Så jeg vil liksom ikke framprovosere noen skader. Noe sånt, så. Bare slapp av, du. Jeg skal fikse det. Gjør det vondt? Nei. Fint. Jeg må stikke. Skal du gå nå, allerede? Ja, jeg kom på der nå, jeg må gjøre hjemme. Kommer du tilbake da? Kanskje. Det siste vi trenger nå, Kim, det er en skikkelig festbreps. Skal jeg fortelle en historie? Du? Ja, jeg! Du, jeg er flink til å fortelle historier, jeg da. Jeg er ikke så flink som Kim, kanskje, men jeg husker jo poenget til slutt, i hvert fall. Fortell en som er morsom, da. Er det ikke den som forteller som skal bestemme det, ja? Ikke hos Kim. Da bestemmer jeg. Ja. Ok. Morsom. Takk for en minneverdig kveld. Ja, kanskje det blir flere. Ja. Takk for kvelden. Det der med Kristel, det er altså bare... Teit og ekkelt. Du kunne vært faren hennes. Ja, jeg vet det. Og det betyr ingenting. Yes, hei! Hei. Er festen ferdig, ja? Men da kan jo du kanskje være med oss og se på film da, Kim? Ja, det... ja. Eller... ikke i kveld, da. Ja, men jeg skulle bare låne den der melkeskommeren. Jeg bare låner den litt, ja, for det... Roy har jo bare blitt helt avhengig. Ja. Var det hyggelig? Nei, det var utrolig kjedelig. Innimellom så er voksne veldig teite. Er du klar for litt sex og singelliv da, eller? Du, kan vi ikke ta den der episoden hvor hun møter Mr. Big første gang? Hva da? Du er helt forelsket av den fyren, du.
Jeg vil ikke. Jeg ser jo det, da. Ok, da. Men du, når jeg ikke får det i virkeligheten, så må jeg få lov å drømme meg bort litt, da. Ja, jeg tror du får det i virkeligheten også, ja. Det var snilt sagt, Iris. Om 50 år eller noe sånt, da. Du! Nei! Jo, nei, du! Hei. Er du våken? Fin. Ja. Det var oldefaren min som laget den. Hva du vil? Nei, altså, jeg har tenkt litt, og jeg ville bare si unnskyld for det som skjedde. Med ultralyden. Det skulle ikke skjedd. Nei, det skulle ikke det. Nei, jeg sier jo det. Det er ikke så enkelt for meg det her, Karoline. Du har bare bestemt noe som får store konsekvenser for meg. For mitt liv. Er du ferdig? Ja. Da kan du gå. Herregud, vær nå ikke så dramatisk, Aline. Jeg er ikke det, Roland. Men jeg har skjønt en ting i dag. Ja? Det er en annen som har tatt din plass. Som trenger meg. Som jeg skal bruke tida mi på. Det er det jeg bryr meg om nå, Rone. Så du har rett. Vi trenger ikke det. Fint. Fint. Ha det bra, Roland. Through a cloud of confusion, Phoenix on the rise, floating down in the valley below. Face to face with your lovesick eyes.